Da står jeg foran en blid Vegard Hansen, og en blid Vegard Hansen, det betyr... Seier. Det betyr seier. 3 poeng. Ei. Ja, hva skal vi si om kampen? Det ble 3 kjappe mål I første gang der, og bra uttelling. Etter pause så ble det ikke fullt så mye trekk fremover. Nei, det litt sånn tett start, som det ofte Begge lag litt forsiktige, og det, vi var ikke så veldig gode første kvart 20 minutter, men så begynte vi å få til kantspillet vårt, og fant både Stian og Martin og begynte å slå innlegg, og innløpet var tøffe. Da skapte vi mye sjanse på det, og skårer jo 2 på innlegg og 1 på corner, så da hadde vi komfortabel ledelse til pause, og burde egentlig hatt 4 også, en kjempesjanse rett før pausen der, så... Men så får de et litt enkelt mål, så blir 3-1 ganske tidlig an, og da det jo kamp igjen. Men så klarer vi å ro det ganske greit inn. Vi sliter litt midtveis I første gangen, og holder laget samlet, og de har muligheten, men de hadde ikke egentlig kvaliteter nok til å bruke de rommene, så vi ga dem litt. Da. Og så fikk vi justert litt igjen, og så begynte vi å skape sjanser, og da var det egentlig over. Så alt I alt det jo full for den seier. Stian Nord har fått en ny vår I høst, egentlig, og også Bay og Peter har tydeligvis finnet litt av høstformen. Ja, helt enig. Vi har spist på noen som jobber godt sammen, og det viktig. Vi trenger dem både til å jobbe og rive oss litt defensivt, at de skal gå på det som kommer av baller og samarbeid og... Ja. Sånn som de gjør I dag, egentlig. Stort sett så omstiller de og jobber hardt og involvert I stort sett det vi har av mål og sjanser, og det bra. Og Stian, siden han har vært god hver kamp siden han kom tilbake. Han har hatt en lang periode hvor han har vært skadet. Trenet godt og kommet tilbake og har spilt 4 gode kamper og ja, helt enig. Han har fått seg en ny vår, og det Det fortjent, og det veldig artig. Nå står du foran en treningsuke som starter med seier og bare bygger på videre. Ja, det så deilig å komme inn I en ny uke med 3 poeng, og vi passerte et par lag også, og det ser mye bedre ut med en gang. Og så har vi en utrolig viktig kamp alt etter helgen. Vi var synd borte, så vi har hatt 2 knepende tap de 2 første årene I Adecco. Nå har vi lyst til å få en seier der, og ikke minst alt etter det som vi har slitet veldig med de siste årene. Så nå har vi 2 fine og viktige kamper igjen, og vi forhåpentligvis I høstform.